Først av alt, kjære landsmøte, det er med ydmyk og stolthet å ha sånne gründere som nå har vært på scenen. Det er stolt å ha sånne i Norge. De må være hei på. Kjære landsmøte og dirigenter, vi konstaterer at vi har dårligste regjering i manns minne, også for næringslivet. Også i forbindelse med Tonje Brenna sitt forslag i mars med fullføringsreformen, så var en forutsetning at dette må, for å lykkes, så må dette gjøres i et godt samarbeid med næringslivet. Og en sentral rolle er opplæringskontorene. Her klarer regjeringen med sitt forslag å kåle det til, med å skape usikkerhet rundt opplæringskontorenes framtid. Heldigvis så har det vært en massiv mobilisering fra næringsorganisasjoner som MEF, NLF, Bygg, Elektro og lignende. Det ser ut som dette har fått gjennomslag hos Senterpartiet, Arbeiderpartiet på Stortinget, og ting kommer på plass. Etter 48 år med lærlinger i lastebilverksted, så vet jeg hvor viktig opplæringskontorene er for små og mellomstore bedrifter, som stort sett Norge består av. Fra dagens skolesystem så kommer elever som trenger støtte og hjelp til dem å mestre livet sitt, på en helt annen måte enn det vi var kjent med tidligere. Dette er eksempler på oppgaver som ikke en liten bedrift har mulighet til å ta seg av, og da lar de heller være å ta inn lærlinger. Vi har i dag en altfor mange som ikke lykkes i skoleløpet, og ikke blir sett. Vi må få flere på banen som tenker nytt. I Larvik så har vi en ideell organisasjon som heter Get Academy, som skaffer blant annet Kongsberg-gruppen IT-kompetanse. Og det er fra folk som har droppet ut av skolesystemet, blitt sittende og game i årevis, og nå har mistet helt trua på seg selv. Disse besitter en utrolig kompetanse som næringslivet har brukt for. Så har vi en samferdselsminister som opererer som en reservefinansminister. Han stopper alle gode prosjekter, for eksempel den viktige E134, som også planleggingsmidler blir stanset, som resulterer i tørke i anleggsbransjen. Statsråden har tydeligvis gitt beskjed til jernbanedirektør Knut Sletta at det ikke er penger til Intercity til Vestfold og Skien. Her la blant annet moderne togforbindelse til Torp flyplass lå inne. Båndlagte områder i Sandefjord og Larvik stagnerer videre utvikling av kommunene. Planleggingsmidler ser også til å bli inndratt, og kompetanse forsvinner. Han setter også en stopper for flytog og videre konkurranse innen jernbane, som har så mye å gå på for å i hele tatt bli konkurransedyktig. Vi har en regjering som feiler på område etter område. Laksenæring, kraftkommune, drivstoff, strøm til næringslivet og folk flest som resulterer i en prisstigning som er ute av kontroll. Jonas og Trygve jager de som skaper verdi til Sveits. Vi har fått et Norge som har lange matkøer og flere sliter. Dette er hverdagen Jonas Gahr Støre og Trygve Slagsvold Vedum. Mens enkelte regjeringen setter seg urealistisk mål og reiser verden rundt og skriver under avtaler som forplikter Norge. Taletiden er ute. Dette på Senterpartiets vakt. Takk.